pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til podcasten Pedagogisk intelligens, kunstig intelligens i undervisning og skole. Og i dag har Magnus og Eva besøk av Anders Mørk, professor i pedagogikk på Universitetet i Oslo. Velkommen, Anders. Takk for det, Magnus. Kan ikke du fortelle litt om deg selv for de som ikke kjenner deg? Ja, jeg professor i pedagogikk ved Universitetet i Oslo og jobber ved Institutt for pedagogikk, hvor jeg har vært ca. 20 år, driver med forskning og undervisning i teknologistøttet læring. Jeg har min bakgrunn i informatikk og anvender erfaring fra det i mitt arbeid i forbindelse med blant annet teknologistøttet læring. Hva tenker du nå om kunstig intelligens av kunstig intelligens i skolen? Hvordan oppfatter du fenomenet? Jeg ser at det benyttes veldig mye, både i noen pågående forskningsprosjekter vi har i forhold til skole, og i forhold til min egen undervisning, at studenter velger å bruke teknologi slik som ChatGPT, og vi gir dem også oppgaver i å bruke denne teknologien. Som dere sikkert vet, så er en viktig aktivitet i skolen og utdanning å skrive fagtekster i forhold til ulike fag som man har på skolen og i utdanning. Og i den forbindelse med er det naturlig å bruke teknologi slik som ChatGPT til å få hjelp. Men vi ser at det er stor forskjell på de som klarer å integrere den teknologien i sin egen skriveprosess og de som sliter med det. Så vi ser at det er en tendens til at noen studenter og elever kopierer output fra ChatGPT, mens andre klarer å integrere det i sin egen skriveprosess. Derav en at vi får en større forskjell mellom de som mestrer og ikke mestrer denne teknologien. Men kan man da tenke seg at dette er det mest en form for et digitalt skille mellom de som på en måte rent sånn verktøymessig håndterer teknologien og kan gjøre gode spørringer? Eller har det mest med et faglig nivå, tror du? Jeg tror det har med begge dere å gjøre, fordi det er jo slik at man ønsker at elever og studenter skal komme frem til røffelig samme kunnskap innenfor ulike fag, men at de har ulikt startnivå. Nå er det slik at denne teknologien vi nå ser i dette så tidlig i prosessen med å utvikle den, er at den er dårlig tilpasset til dette behovet. Men jeg har noen erfaringer fra en tidligere studie der vi brukte en annen teknologi, såkalt pre-ChatGPT, for å bruke det litt rare uttrykket, som var skreddersydd for det formålet å gi automatiske tilbakemeldinger på elevers tekster. Og der så vi det motsatte, at det var mindre avstand mellom de som klarer å bruke teknologien, og de som sliter med å skrive utgangspunktet. Vi fant at de som sliter med å skrive utgangspunktet skrev faktisk bedre tekster, lengre tekster, og tekster med flere ideer i forhold til det fagordet de skulle skrive. Det er jo et veldig interessant problemstilling, at man i ett tilfelle finner ut at de som trenger mest hjelp, om vi skal si det sånn da, til å skape tekstene, faktisk gjorde det bedre med teknologi, noe som er jo litt lignende forskning vi har sett på arbeidsliv, at her kan de som trenger mest hjelp klare seg på en mye bedre nivå når de får kunstig intelligens enn de som på en måte kanskje har mer kompetanse og erfaring, altså får hjelp som støtte da, av teknologi. Men du har jo også funnet noe om at resultatet begynner å se litt annerledes ut. At de som trenger mest hjelp nå, kanskje presterer litt dårligere med teknologi. Mm. Det er et resultat av den type teknologi vi nå ser, som er såkalt generativ KI, eller KI basert på store språkmodeller, som er ekspert på å gi tilbakemelding på omkring alt mellom himmel og jord. De er ikke skreddersydd for spesifikke fagområder, slik som den tidligere teknologien var.
For eksempel det, den studien vi så på tidligere, så var maskinlæringsprogrammet trent på spesifikke tekster, som i det fagområdet elevene skulle skrive tekster. På den måten så var det veldig presis tilbakemelding. Mens nå det jo mer generell tilbakemelding, og det krever en del arbeid av de som legger til rette, lærere blant annet, og elever og studenter selv, og tilpasse teknologien til det formålet. Riktig. Men det jo også et interessant perspektiv, fordi at i dag så har vi jo begynt å få litt mer mulighet til å på en måte legge vårt eget kildemateriale til grunn for å trene opp også generativ KI. Så at det kanskje noe av den retningen du vil peke ut basert på de erfaringene og den forskningen du har, at, at utfordringen med generativ KI i dag som ChatGPT, som gir tilbakemeldinger om alt mulig, blir for unyansert og for generell, og at vi derfor må legge inn for eksempel, at vi må trene på gode tekster for å kunne gi gode tilbakemeldinger og god støtte. Ja, jeg tenker at det tre nivåer av tilpassning av teknologi på basis av et rammeverk jeg utviklet tidligere. Og de nivåene det første nivået å konfigurere teknologien uten å gjøre noen endringer. Det det som gjøres med det som kalles for pre-prompting, lage nye, altså initiere med egne ledetekster i starten før man bruker teknologien. Det har man i ChatGPT 3.5 for eksempel, så har det noe som heter instruksjoner, som finnes i alle fall den versjonen av GPT vi har på UiO, jeg tror det i versjon 4, som to måter å tilpasse teknologien uten å gjøre noen endringer på datagrunnlaget. Med det neste nivået, som jeg kaller for integrasjon, der integrerer man ny data i modellen, så integreres med den eksisterende modellen vi får fra ChatGPT, om det 3.5 eller 4.0 eller hva, som å trene på fagspesifikke tekster knyttet til et område. For eksempel en skole kunne trene systemet på læreplaner, spesifikke lærebøker brukt i de ulike fagene og så videre, og til og med elevers tidligere tekster som de har skrevet på ulike oppgaver gitt av en lærer. Men selvfølgelig så det også utfordringer her, ikke sant, med personvern og så videre. Ja da, og vi får jo også selvfølgelig noe av utfordringen med opphavsrett og sånne type ting, men hvis vi holder det utenfor da, så kan vi vel kanskje liksom trekke i retning av at for at KI skal få på en måte en naturlig plass i den norske skolen med den læringsstøtten som kan gi, så kreves det at datagrunnlaget kanskje blir litt annerledes. Ja, jeg kan nevne at jeg nevnte tre nivåer, ikke sant? Ja. Jeg nevnte de to første, og det tredje nivået, det det som kalles med algoritmetilpassning, med at man faktisk kan endre på de underliggende algoritmene som benyttes av teknologien, som det mest avanserte, men de ikke mulig per i dag med den teknologien vi har, så vidt jeg vet da. Det mulig å gjøre endringer på de to første nivåene. I forhold til det du snakker om som nivå 2 her, Anders, så gjør vi noe spennende om dagen hos oss, der vi i stor grad har lagd innholdet i moduler i våre MOOC-er nettstudier selv. Og jeg gleder meg veldig til når vi kommer til studentevaluering, for vi har lagd da små GPT-er av pensumet i modulene, som studentene kan snakke med. Og vi klarer ikke å se helt for oss alle bruksområdene i dag, men det blir veldig spennende å spørre studentene i studentevalueringene hva de faktisk brukte disse GPT-ene til. Da. Jeg har jo lyst også til å komme inn på dette her som vi snakket om med altså det å kunne bruke teknologien eller ikke, for du, Anders, har jo nevnt i en tidligere samtale vi hadde, en analogi som jeg likte veldig godt, som kanskje kan illustrere kanskje den utfordringen vi ser i skolen i dag. Om den elektriske drillen, kan du ikke fortelle den igjen? En metafor som jeg selv bruker når jeg skal forklare dagens bruk av GPT
til i alle fall i noen eksempler som vi har sett, å tenke på en elektrisk drill plassert i et sløydrom og i grunnskolen, der det enda som plassert der feil, for eksempel dagen før av noen lærere som skulle ha noen opplæring. Men så dukker den opp i dette sløydrommet da, og så kanskje oppgaven til elevene den dagen å lage noe hull, denne planken eller metall. Og så det fristende å benytte denne her, men det også et farlig redskap i en slik sammenheng. Man kan skade hverandre og så videre. Så det, poenget med dette at det viktig at lærerne kommer inn og gir det nødvendige retningslinjene for bruk av teknologien, da etter den tilpasset. Men som vi ser per i dag, så ikke teknologien tilpasset. Hvis den tilpasset, så det kanskje på det øverste nivået. Så derfor, muligheten som ligger i redskapen må knyttes også til lærers bruk og kompetanse. Jeg synes det en veldig flott måte å illustrere det vi ser, da, at det kraftige verktøy vi ser rundt oss, som kan brukes til masse fornuftige ting, og veldig nyttig og effektivt, men at det krever veiledning, at vi trenger læreren til stede for å gi den kompetansen som de trenger, og rettledning som de har behov for. Så det en måte å forklare det på som jeg har tenkt å adoptere umiddelbart. Det jeg helt sikker på. Men nå videre fremover, har du gjort deg noen tanker om hva kan vi gjøre nå for å både hindre de og holdt på å si, bruke drillen i litt sånn ukontrollert, og det å tilnærme oss et sted hvor vi kan dra nytte av dette i læring? Mm. Jeg tenker på tilsvarende måte som at teknologien kan tilpasses på ulike nivåer, så finnes det ulike tilnærming lærere kan ta i forhold til denne potensielle ukontrollerbare teknologien. For eksempel en lærer, jeg tenker nå også blant annet på meg selv, når jeg selv bruker denne her, å gi gode eksempler, konkrete eksempler på hvordan det kan brukes. De som lærere i spesifikke fag, spesielt kanskje i skole, bruker kanskje begrepet domeneteorier eller fagspesifikke teorier, for eksempel innenfor norsklæring og argumenterende tekster, så finnes det teorier om hvordan man lager argumenter, for eksempel, og hvordan en slik tekst skal utvikles. Og innenfor andre fag. Og så det dette med stillasbygging som viktig. At lærere kommer inn på ulike nivåer. Jeg tenker at det to nivåer spesielt. Det det nivå som bygger fra elevers og studenters tidligere kunnskap oppover, og et som går fra målene, læringsmålene og nedover, for å prøve å møte hverandre. De som ikke vet hva stillasbygging er, Anders, kan ikke du kort forklare hva det for noe? Stillasbygging også en metafor, og den kommer, som dere sikkert vet, fra bygningsindustrien. Da. Man lager et stillas i forbindelse med for eksempel å male et hus, tilpasse hus på et eller annet vis, men også i selve byggeprosessen. Og det ble utviklet av forskere slik som Jerome Brunner og hans studenter og postdokker på en tid rundt 1970-tallet, som igjen bygget på Vygotskijs teori om den proksimale utviklingszone. Og det som spesielt at den med å bygge en bro i dette gapet som jeg nevnt, mellom elevers eller studenters tidligere kunnskaper og læringsmålet de skal bevege seg mot. Og i den sammenheng så har teknologien en rolle, i tillegg til selvfølgelig at læreren opererer i det nivået hele tiden. Og jeg spesielt litt opptatt av hvordan teknologien kan ta den rollen. Og derfor, det var en av de problemstillingene vi hadde i forbindelse med den tidligere studien jeg nevnte, i forkant av ChatGPT og dagens generativ KI. Vi har gitt automatiske tilbakemeldinger for å prøve å bygge en bro mellom det studentene kan og det de skal lære seg.
I den proximale utviklingszonen så sier Vygotsky at et individ kan lære bedre sammen med andre enn alene. Mm. Ser du for deg på at på noen nivåer så kan teknologien være den samtalepartneren som bringer kunnskapen videre? Absolutt. Det ligger litt I kortene at det en vei vi som utdanningsforskere ønsker å bevege oss, fordi vi også forfekter et vygotskiansk perspektiv på dialogisk læring, ved at læring skjer I to omganger. Først vi samtaler, litt sånn som vi gjør her, og deretter hver for oss, vi internaliserer, vi tenker, men bruker de samme begreper, og så videre. Men det en prosess som går frem og tilbake. Og så kan man tenke seg fremtiden, ganske nær fremtid, at en av disse samtalepartnerne en samtalerobot, et KI-program da. Det ser vi per I dag I teknologier der chat-GPT-aktige systemer integrert. Det vil si som kan benyttes I online learning, slik som MOOC for eksempel. Per I dag skjer det ved hjelp av tekstbasert dialog, som mye, mye enklere enn talebasert dialog. Men tenker du nå videre fremover, hvis vi tenker oss at kunstig intelligens nå kommer til å bli mer integrert I norsk skole, har du noen sånne tips du tenker at man bør ta med seg, eller tenke over, eller på et mer overordnet nivå, altså hva bør vi prøve å få til? For å gi både den stillasbyggingen og minske det digitale skillet, sånn at alle får muligheter at det ikke bare hjelper grupper av elever? Ja, jeg tenker I første omgang på at der det fellestrekk mellom det elever skal lære og det som teknologien kan bidra med, det tekstgenerering. Og som jeg tidligere nevnte, så det å produsere tekster en viktig teknikk for å lære. Og alle har sin egen læringsmåte på tilsvarende måte som alle har sin egen skrivestil. Så det I hvert fall ett sted å starte og se om det noe av mangler på et norsk ord, en alignment mellom skrivepraksiser og teknologiens muligheter til å bidra. Før vi adresserer det vanskelige problemet med å få til scaffolding da, eller et stillasbygging med teknologien. Men det noen praktiske tips, jeg tenker, for læreren I forhold til, når du snakker om dette med å kunne, jeg håper å si, bruke tekstene, men å integrere det I sine egne tekster og tilpasse det I sin egen skrivestil, det noe metoder man kan legge til grunn, tenker du, for å lære elevene hvordan de skal jobbe med det genererte innholdet? Ja, som jeg sa tidligere, så tenker jeg at det ulike tilnærminger, alt fra å gi gode eksempler på hvordan det kan brukes, til å trekke inn fagspesifikke teorier, dette til matematikkfag, norskfag og så videre, som veldig forskjellige, samfunnsfag for eksempel, hva slags modeller ligger til grunn fra fagene, og på hvilken måte kan de knyttes til bruken av teknologien. Og på den måten legge til rette for stillasbygging, og det vil være forskjellig fra fag til fag. Hvis vi skal begynne å oppsummere denne episoden litt, Anders, så skal jeg prøve meg, så får du være sensor. Det altså sånn I enkle tekstprosesser, som vi snakket om tidligere, så kan de svake ha større fordel av å bruke kunstig intelligens. Men når det kommer opp på et litt mer fagligere nivå, eller høyere nivå av tekstkunnskap, så forblir det et lite skille mellom de som klarer å integrere kunstig intelligensen I sin egen tekst, og de som klipper og limer, og at vi da må prøve å få til en bedre stillasbygging I norsk skole for å hjelpe jeg vet at det ikke populært å si, men de da kanskje litt svakere gruppene av elever. Mm. Og det tenker jeg kan gjøres ved å lage et sånn konseptuelt skille mellom to typer KI. Det den KI'en som har som mål å automatisk generere tekst,
nærmest konkurrere med elevene og studentene og så videre, og den som har som mål å gi automatisk tilbakemelding på elevers tekster, og som kanskje har en eller annen innebygget begrensning eller regel, avhengig av hvordan du ser det på, som sier at den får kun lov til å bruke 100 ord, og da skal den gi best mulig tilbakemelding på den teksten eleven har skrevet, for å hjelpe den til å bli motivert til å skrive en lengre tekst, en tekst med flere ideer, og en tekst som nærmer seg oppgavens læringsmål bedre. Jeg er jo selv dyslektiker, og noe jeg har fått tilbakemelding på at kanskje når man får disse tilbakemeldingene av disse KI-ene, at svaret blir kanskje litt for lange, at eleven kanskje ikke klarer å tilegne seg, og at det kan være lurt å da tilpasse tilbakemeldingslengden, slik at det ikke bare blir generert, men at faktisk eleven leser og tar det til seg. Absolutt. Det er det jeg ville kalt assistert KI, som har en rolle å være en slags lærerassistent. Og det vi ofte ser, de som sliter med å skrive gode tekster, egne tekster, har nesten til å kopiere ganske lange, automatisk genererte utdrag, som rent som verbatim, copy and paste, som veldig uheldig og unødvendig. Mens de som flinkere til å integrere teksten i egen skriveprosess, allerede har en tekst som et utgangspunkt, men ikke bra nok. Og derfor så jobber med det utgangspunktet og litt forsiktig integrerer tekst som delvis produsert av ChatGPT i runde 2 og runde 3 og så videre. I vår hverdag så jobber jeg og Eva mye sammen, og Eva en superprodusent av tekst, mens jeg dyslektikeren som blir på en måte positiv overrasket. Oi, han klarte å lage tekst! Og når jeg i en sånn setting som jeg som ikke så van med å produsere så lang tekst, så sier ofte Eva til meg at du for lite kritisk, du mer sånn, wow, det kom tekst, du må komme over det nivået, og så må du bli mer kritisk til det som blir laget. Jeg mener at det to sider ved tekstpartiets skriving, og at begge har litt rett, begge to. Det en kreativ fase, og det en kritisk fase. Den kreative veldig viktig for å generere ideer, men det kritiske nødvendig for å organisere ideene. Men det lettere sagt enn gjort, ikke sant? Det skal også faktisk produseres en tekst, og da må man ha grammatiske ferdigheter og lingvistisk kompetanse og så videre. Og det ikke alltid lett. Og dyslektikere som ofte sliter med å produsere tekst, sliter med å produsere tale og så videre, kan få hjelp av teknologi til å bli bedre på dette. Men det trengs. Man må gjøre eksperimenter, man må prøve å feile, man må evaluere, man må passe på at ikke noen blir uteglemt. Jeg spesielt interessert at avstanden mellom de som blir bedre og de som sliter, ikke skal gå forskjellige veier, men at den ene blir gradvis litt bedre, den andre blir enda raskere bedre. Så de til slutt kanskje blir en asymptotisk, at de nærmer seg hverandre da, men på forskjellige nivåer, slik at det blir mindre forskjell mellom de som gode til å skrive og de som sliter med å skrive. Jeg tror det noe som passer for norsk skole. Da får det bli de siste ordene i dagens podcast. Takk skal du ha, Anders, for at du ble med oss. Takk for invitasjon og hyggelig samtale.